Du lytter til Min favorittmusikk med Alexander Rybak. Hallo, og takk for sist. Jeg heter fremdeles Alexander Rybak, og her sitter jeg da med en kopp te og gleder meg til å vise deg en ny bunke med min favorittmusikk. Forrige gang så fortalte jeg om min oppvekst og mitt forhold til klassisk musikk gjennom barndommen og ungdomstiden min. I dag så skal det handle om et nytt tema, et instrument, verdens beste instrument vil jeg si, nemlig fiolin. Og det finnes jo så masse nydelig fiolinmusikk, og ikke minst så mange flotte fiolinister å ta av, så jeg vet liksom ikke helt hvor jeg skal starte. Men jeg tenker vi starter med meg. Jeg er jo fiolinist, jeg også, og da jeg var liten, så som alle andre barn, så var jeg litt motvillig til fiolin, fordi det instrumentet høres ut som kattevræl på en god dag, og høres ut som noe enda verre på en dårlig dag. De første 3-4 årene, vil jeg si. Så jeg var jo veldig, veldig stolt da jeg etter 4-5 år allerede som 12-åring kunne spille inn min første innspilling. Og her er den, introduksjon og tarantella av Sarasate.
introduksjon og tarantella av Sarasate for fiolin og piano. Og dere hørte rett og slett meg som spilte. Jeg var 12 år og spilte med min kjære mor. Ja, det var koselig. Jeg tenkte jeg skulle fortelle deg litt om fiolinens historie, bare bitte litt. Det jeg husker fra videregående. Fiolinen har jo eksistert i mange hundre år. Og den første avbildningen av den fiolinen vi kjenner i dag, den ble malt i 1530 av Gaudenzio Ferrari i maleriet Madonna of the Orange Trees. Og der ser man bare 3 strenger på fiolinen, men ellers ser den ganske lik ut slik den i dag. Og på den tida, på 1500-tallet, så var det i hovedsak 2 familier som man brukte mest. Det var viola da braccia, som ble spilt med fiolinen oppå skulderen. Og så var det viola da gamba, som ble spilt mellom knærne, rett og slett. Man satt ofte og holdt instrumentet mellom beina. Og det brukes jo fremdeles av og til i folkemusikk i diverse land. Men mest utbredt ble jo da viola da braccia, hvor man holder fiolinen stolt opp på skulderen. Og det hadde jo vært litt rart hvis jeg var med i Grand Prix og måtte holde fiolinen mellom knærne. Så jeg brukte viola da braccia. Og jeg er litt glad for at denne type fiolinfamilie ble mest utbredt da, og at det slik jeg fikk spille på Eurovision, og ikke med fæla mellom knærne. Vår store nasjonalhelt, Arve Tellefsen. Det jo vanskelig å ha et program med fiolin i sentrum uten å nevne han. Og nå skal vi få høre nettopp Arve Tellefsen framføre et av de kjæreste og varmeste fiolinstykkene av Fritz Kreisler. Her kommer Liebesfreud.
herlige romantiske toner. Fremført av Arve Tellefsen. Dere hørte Fritz Kreisler og Liebesfreud. Jeg er jo så heldig å ha spilt med Arve Tellefsen i ulike sammenhenger, blant annet konserten min i Operaen. Og jeg blir veldig stolt av hver gang jeg hører ham på radio. Og når vi først er i gang med Arve Tellefsen, så er det så vanskelig å gi slipp på han, synes jeg. Så vi koster på oss en til. Her er han solist i Ole Bulls Adagio Religioso.
Ja, det vi hørte nå var Karsten Andersen som dirigerte Harmoniens orkester med Arve Tellefsen i spissen. Den gutten der kan spille, altså. Han skulle vært fiolinist, han. Og det hadde jo også vært en skam å ikke ta med et verk av den store fiolinisten Ole Bull i dette programmet. Det er så masse musikk jeg har lyst til å vise dere, og så mange dyktige fiolinister. Og vi skal også få besøk av en veldig dyktig fiolinist senere. Det gleder jeg meg til, mer om det senere. Jascha Heifetz var manges store forbilde. Og han var jo en kjempestor fiolinist, men det er ikke alle som vet at han var også en meget habil pianist og komponist. Og han samarbeidet ofte med Gershwin. Og her skal vi få Jascha Heifetz arrangement på Bess You Is My Woman Now av Gershwin.
Best You Is My Woman Now av Gershwin og arrangert av Heifetz. Og det var ingen ringere enn Isaac Stern, den store fiolinlegenden, som spilte. Og jeg merker at jeg sier store og legende om nesten alle jeg presenterer her, men det er så mange gode fiolinister, og jeg skulle gjerne ha snakket en halvtime om hver og en av dem, men da hadde ikke det blitt mye musikk igjen på dere. På 1900-tallet så var det særlig 2 store fiolinister som preget fiolinhistorien. Det var Jascha Heifetz, og det var David Oistrakh. Og David Oistrakh, han var en stor og kraftig mann som hadde musikalitet i hver eneste celle i kroppen. Han likte å bevege masse på kroppen mens han spilte. Han fant styrke i å være bevegelig, og vibratoen hans pustet og var veldig vid, og hvis du ikke vet hva vibrato er, så er det da altså hvordan man bruker fingrene på fiolinen til å skape ekstra varme i tonen. Det var beste måten jeg klarte å forklare på, vi får nøye oss med det. Og David Oistrakh hadde en helt umiskjennelig vibrato. Her får dere høre David Oistrakh fremføre, dette gleder jeg meg til veldig. Han skal fremføre Mendelssohns fiolinkonsert, 3. sats.
Mendelssohns fiolinkonsert, tredje sats som alle fiolinister har prøvd å slite seg gjennom, og David Oistrakh får det til å høres så lett ut. Og så har vi da Oistrakhs motstykke, Jascha Heifetz. Og jeg må innrømme at det er mitt store idol gjennom alle tidene. Mens Oistrakh var veldig stor og brukte det som sin styrke, så var Heifetz veldig, veldig tynn, men høy, og han sto fast som en påle og bevegde seg ikke i det hele tatt. Han bevegde bare på det som trengtes, og han skapte med det et helt nytt, stolt bilde av fiolinisten som mange har kopiert siden. Og jeg nevnte vibratoen til David Oistrakh, måten han bruker fingrene på for å skape tonen, og Jascha Heifetz har en mye mer russisk, tradisjonell vibrato som går ut på at det skal vibrere så fort som mulig, og man skal skape denne nostalgiske lyden, og det synes jeg han var en mester i. Og nå gleder jeg meg til å vise dere et av mine aller største favorittstykker, fremført av min favorittfiolinist gjennom tidene. Jascha Heifetz fremfører Sibelius, fiolinkonsert, tredje sats. Vær så god.
Mitt store idol og forbilde Jascha Heifetz fremførte Sibelius violinkonsert, tredje sats. Og det her er jo rock'n'roll, dere. Jeg har faktisk en drøm om å gjøre en heavy metal-versjon med et heavy metal-band av dette her. Så hvis jeg ikke har framført Sibelius i heavy metal-versjon innen 10 år, så må dere minne meg på dette her. Når man snakker om fiolin og fiolinmusikk, så er den tradisjonelle fiolinkonserten veldig stor i repertoaret. Det går ofte på 3 satser, hvor første satsen er den lengste og veldig varierende, berg-og-dal-bane. Andre satsen er en rolig sats, mens tredje satsen går heidundrende fort og skal få folk til å sprette opp av stolene og klappe. Og apropos klapping, så har det bare kommet en sånn regel av en eller annen grunn, at det ikke skal klappes etter første sats, og ikke etter andre sats, men først etter tredje sats. Det er derfor jeg har prøvd å stykke opp alle disse satsene for dere, sånn at dere skal slippe å lure på når dere må klappe og sånn. Men nå har jeg lyst til å vise kanskje den mest kjente fiolinkonserten av alle, nemlig Tsjajkovskijs fiolinkonsert. Og jeg vil veldig gjerne spille andre og tredje sats i ett, fordi Tsjajkovskij skjønte en ting, nemlig at man kan lenke andre og tredje sats, sånn at de har en harmoni sammen, og at de må bli spilt etter hverandre. Så la oss nå gjøre det. Og solisten her, som framfører Tsjajkovskijs
fiolinkonsert. Nå merker jeg blir veldig rørt her, fordi det her er en jente som gikk samme klasse som meg på Barratue, og hun har gjort det enormt stort. Hun er et supertalent, og jeg er veldig, veldig stolt av å kjenne henne. Hun heter Ville Frang Bjerke, og her får dere Tchaikovskys fiolinkonsert.
Du lytter til Min favorittmusikk med Alexander Rybak. Hei og velkommen tilbake til Min favorittmusikk med meg, Alexander Rybak. Jeg må si det er veldig, veldig gøy å være programleder med deg som lytter da. Og spesielt er det jo gøy at jeg nå får lov til å ha med mine egne gjester i studio. Og dette her har jeg gledet meg veldig, veldig lenge til. Nå, ved siden av meg, så sitter det en flott mann som er en respektert fiolinist i hele verden. En fiolinist som aldri slutter å tenke utenfor boksen. Han har betydd veldig mye for meg gjennom hele min studietid. Og velkommen til deg, Henning Kraggerud. Tusen takk for det, Alexander. Ja, hvordan er livet? Jeg er jo kjempefan av deg, men vi får jo ikke alltid sett hverandre. Nei, vi traff hverandre vel sist på flyplassen på Gardermoen, mener jeg husker. Og livet er veldig bra. Jeg reiser mye og spiller konserter, og når jeg er hjemme så har jeg enda mer å gjøre, for jeg er trebarnsfar og jeg bor i en villa på Jar og har et veldig fint liv og underviser også på Baratue fortsatt. Drømmelivet. Til dere som ikke vet alt om livet mitt, så kan jeg jo fortelle dere at jeg har kjøpt fiolin av Henning. Det var den eneste gangen jeg turte å kjøpe fiolin uten å føle at jeg har blitt lurt. Og jeg føler at nå som tema er fiolin, da, yndlingsinstrumentet mitt, så er det vel ingen som passer bedre å snakke om det enn deg. Takk for det. Nei, altså den fiolinen du kjøpte fra meg var en fiolin jeg kjøpte av en maker i Tasmania, og den er bygget av helt spesielt treverk, så det er ikke mange som har en sånn fiolin. Ja, for det er ingen som tror på meg at den er fra Tasmania, men den er det rett og slett. Nå skal jeg tilbake inn til Tasmania i november og spille der igjen, så kanskje jeg treffer fiolinmakeren i tilfelle du har lyst til at jeg skal... Så bra, fiolin nummer 2. Men hva er det du ser etter i en fiolin? Nei, det er jo klangen. Den hadde en helt spesiell klang, så siden jeg ikke brukte den så mye og du falt for den klangen, så var det vel klangen du også var ute etter. Jo, absolutt. Jeg har jo snakket om fiolinister som jeg synes virkelig har preget fiolinhistorien. Særlig da Jascha Heifetz og David Oistrakh. Og det virker jo som om det er vanskeligere og vanskeligere å bryte gjennom som fiolinist, fordi det er jo så mange om beinet, men du har klart det, Henning, og en annen som har klart det er Joshua Bell. Og han kjenner du til? Det stemmer. Jeg har spilt en god del konserter med Joshua Bell i Verbier og andre steder i verden, men nå er vi så heldige å få ham til Risør Kammermusikkfestival til jubileumssesongen vår neste år. Og da tenkte jeg det kunne være morsomt å høre Joshua Bell spille noe av det jeg falt mest for, nemlig når han spiller fra Den røde fiolinen, den filmen som gikk på kino for en 10 års tid siden. Og det er filmmusikk, men utrolig nydelig spilt. Musikk fra filmen Den røde fiolin, spilt av Joshua Bell, et stort navn i fiolinverden. Og han kommer altså til Risør festival i sommer. Og
Fortell for de som ikke vet, hvorfor er det så stort, Henning? Nei, Joshua Bell er virkelig en av de aller største nålevende fiolinistene. Og han har en enorm stram tidsplan, så vi har prøvd i flere år å få invitert han til Risør, og nå kan han endelig satt av tid, og kommer da for å spille både solo og kammermusikk på festivalen. Og dette gir klart Kammermusikkfestivalen i Risør, vi betaler mikroskopiske små honorarer, så det at han gjør dette egentlig for moro skyld er en stor ære for oss i festivalen. Fantastisk, gratulerer. Og han er jo da amerikansk, og en av de få som virkelig har klart å bli både seriøs og mainstream fiolinister. Og han har gjort veldig mye sånn type både filmmusikk og andre crossover-prosjekter, og er i mange deler av verden nærmest å regne som en slags popstjerne, hvor folk står utenfor hotellrommene hans og skriker, liksom. Så det er relativt sjelden i den klassiske musikkverden. Men du er jo strengt tatt i det samme sjektet du da, Henning, så det må jo være gøy når dere to treffes. Vi trives veldig godt med å spille sammen, og det er klart at det står ikke folk og skriker utenfor hotellrommene mine, men, da er det beskjeden. Men musikalsk sett så har vi spilt konserter sammen og hatt det veldig gøy, og det kommer vi til å ha det i Risør. Og dere gjør sannsynligvis det samme i sommer også? Ja, det er jeg helt sikker på. Han er veldig levende på scenen, helt med, og det er gøy at en så god fiolinist som han kommer til Risør og er i live. For det, du kan si, mine helter er jo veldig ofte fra gamle dager, altså fiolinister som levde for veldig lenge siden. For eksempel, hvem da? Nei, altså, jeg tenkte vi kunne kanskje høre på Eugène Ysaÿe spille selv, altså en av de virkelig store fiolinistene som er født for 160 år siden. Og han spiller et stykke ungarsk dans nummer 5, som min datter på 8 år også spiller, og hun har hørt deg spille det på YouTube fra din eksamenskonsert, og synes det var den morsomste innspillingen hun klarte å finne. Så bra, for en fantastisk rød tråd, men nå skal vi høre selveste Ysaÿe. Ungarsk dans nummer 5 av Brahms. Det viste jeg dere for så vidt forrige gang også, men det var med et orkester, mens her var det selveste Eugène Ysaÿe som spilte fiolin.
Isai er jo for de fleste mest kjent som komponist. Og når man både komponerer og spiller, så er det jo vanlig å spille inn sine stykker, men det gjorde ikke Isai. Og Henning, du sa her i stad at det er du veldig glad for, at han ikke spilte sine egne verk. Ja, jeg tror hvis Isai hadde spilt inn sine egne 6 solosonater, så hadde veldig mange sagt at sånn skal det gjøres, og dette er det riktige tempoet. Det ville gitt mye mindre muligheter til utøvere å finne sin egen tolkning av det. Så av og til kan det være en fordel at ikke komponistene har spilt inn et stykke. Og hvis de har gjort det, så synes jeg man skal stille seg helt likegyldig til det. Jeg vet at for eksempel Toscanini, Ravel prøvde å nekte Toscanini å få dirigere verkene hans. Han sa dette er helt feil tempoer, og så sa han i Toscanini, han sa jeg velger de tempoene som jeg synes er riktig. Den type attityd burde vi ha mer. Det er for mye ærefrykt for komponister. Man skal liksom følge metronomtall og absolutt alt som står i notene. Da blir det litt kjedelig å være utøver hvis man ikke skal få være med å bestemme litt selv. Helt enig, og det er en av grunnene til at jeg inviterte Henning Studio, fordi han har et helt eget syn på ting og tenker utenfor boksen, og du bruker vel rett og slett fornuft. Og det er sånne ting som i Bach sin tid, for eksempel, så brukte man helt annerledes buer, så det er det mange som mener at det er bare sånne buer man skal spille med, men etter å ha hatt noen timer med Henning, så har jeg skjønt at det egentlig er lov å gjøre hva som helst, så lenge man virkelig står for det. Altså, jeg tror ikke man kan være klokere enn seg selv, så hvis man spiller sånn som man synes er aller finest selv, bedre enn det er man ikke. Så da på en måte hjelper det ikke å prøve å gjøre ting riktig, eller være redd for å gjøre ting galt. Så man bør finne sin egen aksje i hvordan man spiller, altså prøve å finne en vinkling som gjør at man liker musikken selv. Det er fint å få ytringsfrihet også i klassisk musikk, og da passer det veldig godt å høre deg, Henning, spille, nemlig Isai. Ja, vi skal nå høre da Isais egen yndlingssats fra de 6 sonatene. Første sats fra sonate nummer 4, som også var det aller siste verket Isai hørte. Dagen før han døde kom det en elev og spilte denne satsen for Isai når han lå på dødsleiet. Og det er en utrolig rørende stykke musikk.
Første sats av sonate nummer 4 av Isai, spilt av Henning Kraggerud, vår kjære gjest. Og hvilken fiolin spilte du på her, Henning? Her spiller jeg på en fiolin av Guarneri del Geso fra 1744, som jeg får lov til å låne av Dextra Musica. Og det er samme fiolinmaker som Eugen Isai spilte på fiolina. Og han var så glad i den fiolinen sin at han fikk en elev av seg til å bære den på en fløyelspute ved siden av kisten i sin egen begravelse. Det sier om hvor mye knyttet han var til fiolinen. Og vi nevnte jo i stad at Isai var jo en av de begavede fiolinistene som også komponerte sine egne verk. Og du føyer deg i rekken til disse fiolinistene, Henning. Du komponerer jo masse vakker musikk selv. Tusen takk for det, Alexander. Det gjør jo du også. Og jeg begynte å komponere da jeg var 8 år gammel, og har drevet med det hele tiden siden, men nå de siste årene enda mye mer. Så det er en ting som jeg på en måte ønsker også å stimulere elevene mine på Baratu og andre til. Spiller man et instrument, komponer gjerne. Syns det er fint å kunne drive med begge deler. Det var det vanlige, hvis du går tilbake i tid og ser på Mozart, Mendelssohn, Brahms, Vivaldi. Det var vanlig å være både komponist og utøver, og det er en ting jeg ønsker å være med å stimulere for at skal bli mer vanlig igjen. Superbra. Og det er jo ikke alle som har anlegg for å være begge to, og det holder jo nok å være kjempegod fiolinist eller en veldig god komponist, men superbonus om man har lyst til å prøve begge deler. Jeg synes man skal prøve, for det er mange som sier at de ikke har anlegg, men når de først setter seg ned, så er de kanskje mye bedre i det enn de tror på forhånd. Altså, man kan si som, og det andre har sagt til dem. Ja. Som Pippi Langstrømpe, når hun blir spurt om hun kan spille trompet eller noe sånt, at det kan jeg sikkert, for det har jeg liksom ikke prøvd. Så man kan jo ha det som utgangspunkt at hvorfor skulle ikke jeg kunne komponere når så mange utøvere har kunnet komponere. Så jeg tror mange folk har mye mer talent enn de er klar over selv. Ja. Som elev på Baratu så har vi jo spilt mange av dine komposisjoner, og jeg gleder meg til å høre dette nye. Har du lyst til å introdusere deg selv? Ja, i januar i år så uroppførte vi i Tromsø et verk 24 postludier i alle tonearter for fiolin og orkester, også med originalskrevne tekster av Jostein Gaarder. Og jeg tenkte vi skulle nå kanskje da høre postludium nummer 10 i B-moll. Veldig gjerne.
Postludium nummer 10, komponert av Henning Kraggerud og fremført av han selv med Tromsø Kammerorkester. Et vakkert stykke, Henning, som jeg håper vi får høre mange ganger flere. Ja, tusen takk for det. Jeg spiller dette stykket ganske mye for tiden. Jeg var nettopp på Cuba og spilte det på en festival der, og skal nå neste måned til Australia og spille det med australske kammerorkester. Så det er hyggelig at jeg får gjort verk en del ganger. Jeg tenker din musikk passer i Latin-Amerika vel så godt som i andre land. Der liker de jo ekstra godt å uttrykke at de setter pris på musikk. Ja, det var utrolig gøy. Jeg spilte med et kammerorkester fra Havanna, og musikerne der er helt annerledes enn i Europa. Og rytmefølelsen på Cuba er jo sånn at folk står og danser i gatene, så... Der tenker de ikke på formater. Som jeg av og til, jeg nevner jo det i intervjuene mine, at det er synd at skal man framføre noe som klassisk musiker nå, på et direktesendt TV-innslag eller sånn, så må det være noe på 3-4 minutter, for det er sånn formatene er. Har du forholdt deg til det? Altså, jeg har måttet forholde meg til det av og til, men det bygger på en undersøkelse gjort i England som skulle teste folks attention span, hvor de hevdet at folk ikke klarer å konsentrere seg mer enn 3 minutter, men jeg tror det er helt feil. Som du kan si, det er jo drepende å ha 10 minutter dårlig på TV, men faktisk så, hvis det er bra, så mener jeg at folk klarer å konsentrere seg lenger enn 3 minutter. Tusen takk for at du kom hit, Henning. Det var veldig hyggelig for meg, og helt sikkert veldig hyggelig for lytterne. La oss nå ikke la det gå helt til neste NRK-økt før vi ses. Nei, det var kjempehyggelig å være her, og takk for at du inviterte meg, Alexander, og takk til dere lyttere som har hørt på. Selvfølgelig, anytime. Og hva passer vel bedre nå enn å høre enda en innspilling av deg, Henning? Og dette er ikke en hvilken som helst innspilling. Fortell. Denne måneden så kommer det ut en DVD med et liveopptak hvor Oslo-kamerata og jeg spiller Fritz Kreislers musikk fra en konsert i Gamle Losjen. Så vi hører hans store slager Liebesleid fra denne DVD-en.
Dette kanskje et av de stykkene jeg spiller mest på konserter og eventer. Vakre Liebesleid av Fritz Kreisler. Og det var ingen ringere enn Henning Kraggerud som spilte, som vi hadde på besøk her, og jeg er fremdeles litt starstruck. For det er jo ikke mange fiolinister som i dag klarer å skille seg ut fra mengden av andre talentfulle fiolinister. Og det er ikke bare Henning som har klart det. Nigel Kennedy har med sin avslappede og kule stil klart å erobre et helt nytt publikum inn i klassisk musikk. Her får vi høre kanskje hans mest populære innspillinger, Antonio Vivaldis Årstidene. Vi rekker kanskje ikke å gå gjennom hele året, men dere får i hvert fall min favoritt her, Vinteren, første sats. English Chamber Orchestra og Nigel Kennedy på fiolin spilte Vivaldi Vinteren, første sats. Helt fantastisk stykke, og her hører man jo igjen, akkurat som med Sibelius tredjesats, at klassisk musikk, det er ikke så mange skritt fra rock'n'roll. Men selvfølgelig, klassisk musikk kan også være veldig fredfull og balsam for sjelen. For eksempel her, når Isaac Stern og Pinchas Zukerman spiller Bachs dobbeltkonsert, andre sats.
Ja, temaet for dagens program altså fiolinmusikk, og da kan man selvfølgelig ikke unngå Johann Sebastian Bach og hans vakre dobbeltkonsert for 2 fioliner. Isaac Stern spilte vakker duett med Pinkas Zukerman, og Zukerman var jo min lærer på Meadowmount School of Music da jeg var 16 år, for ca. 4 år siden. Neida, det er kanskje litt lenger. Og jeg fikk jo da stipend, jeg var den eneste som fikk stipend det året til å komme på skolen, og jeg var ganske så kjepphøy, og tenkte at han kom sikkert til å elske meg, og det var ikke så viktig å øve den sommeren, det var viktigere å flørte med jenter og sånt, og så kom jeg på time med Pinka Zukerman, og jeg fikk vel spille 2 toner før han begynte å gi meg den ene leksen etter den andre. De er veldig strenge, disse fiolinlegendene, men gud så flinke de er til å spille. Jeg har nå gått gjennom en del store klassikere, men så finnes det jo fiolinmusikk i moderne tid også, og en samtidskomponist som jeg virkelig har klart å forstå, det er Arvo Pärt fra Estland, som lager himmelsk musikk til ettertanke, eller det er vel opp for deg til å bestemme om du liker det eller ikke. Jeg har i hvert fall veldig sansen for han, og jeg liker hans historie. Han begynte å studere komposisjon allerede da han var 7 år, og på grunn av Sovjetunionen og deres begrensninger så visste han jo nesten bare om Prokofjev og Tchaikovsky og var inspirert av dem, men etter hvert så begynte han å gå over til Schönbergs 12-tone teknikk, og brukte det også på helt banebrytende måter. Her vil jeg vise dere et eksempel av Arvo Pärt som taler til hjertet, slik som veldig få andre stykker klarer å gjøre det. Her er Spiegel im Spiegel. Beklager å måtte avbryte med min Nesodden-dialekt her. Jeg skulle gjerne gitt dere hele, men det var det vi rakk. Dere fikk i hvert fall en flott smakebit da, av Spiegel im Spiegel av Arvo Pärt, framført av Lisa Batiashvili på fiolin. Nå har jeg vist dere masse ulik fiolinmusikk som jeg håper falt i smak, og kanskje det har beriket deres klassiske horisont. Og så begynner jeg å bli litt redd for at folk kommer til å anklage meg for å være for partisk til instrumentet mitt. Det er jo selvfølgelig også viktig å introdusere fiolinens trygge storebror, bratsjen, som er et helt nydelig instrument, og det er en streng dypere som gjør at hele instrumentet får enda en varmere klang. Man kan si at det er en slags blanding mellom cello og fiolin. Men de klarer å holde bratsjen på skulderen på en eller annen måte likevel. Og her er et godt eksempel på det store spennet til bratsjen, særlig når Maksim Rysanov spiller.
Maxim Rysanov spilte elegi av Gabriel Fauré. Bratsj og fiolin og cello og bass og alle strykeinstrumenter veldig allsidige instrumenter, og jeg håper at etter dette programmet så har du fått fiolin på hjernen. Det var i hvert fall tema for i dag, fiolin. Og neste gang så det et helt nytt tema. Da skal det faktisk handle om kjærlighet. Det det største på jord, også for oss fiolinister. Og som en slags smakebit til det, så har jeg lyst til å avslutte med Jean Sibelius Impromptu. Dette var jo et stykke som vi spilte i juniororkestret på Boratue, og da husker jeg jo at jeg var veldig forelsket i en jente om gangen. Og jeg var jo der i veldig, veldig, veldig mange år. Og vi spilte bratsjer og fioliner og celloer, og vi var veldig gode venner, alle sammen. Så hva prøver jeg å si nå? At musikk, det binder folk sammen. Her har dere Impromptu av Jean Sibelius.